you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I'll tell you what you want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna really, really, really want a ziggy zig. Ah, if you want my future, forget my past. If you wanna get with me, better make it fast. Now don't go wasting my precious time. Get your act together, we could be just fine. I'll tell you what you want, what you really, really want. So I'll tell you what you want, what you really, really want. I wanna really, really, really wanna zig a zig. Ah, if you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever, friendship never ends. If you wanna be my lover, you have got to give. Taking is too easy, but that's the way it is. Hva syns du, Sar? Han der manageren som jeg ikke ringte, han skulle jeg hørt på. Ja, han skulle hørt på. Dette var skandale. Det én ting. Jeg behersker ikke, egentlig ikke min egen stemme, og nå måtte jeg tolke fem damestemmer på en gang, så dette her var jævlig, for å si det ganske mildt. Når du tok sats på andre verset der, altså. Herregud, så gøy det var. Herregud, og vet du hva? Jeg tok så sats fra Det var som så langt nedi hæren som jeg har kommet tatt sats fra før. Morten, du skal få litt tid på deg. Vi skal få resultatet av Litt tid? Jeg trenger lang tid. Skal vi se hvordan det gikk? Vi er veldig interessert i hvor du havner på denne stigen. Linn Skåber er vel veldig spent på om hun fortsatt er i ledelse etter her. Hun fikk 35,5% i forrige uke. Skal vi se hvordan det gikk med Morten? Det hørtes veldig lite ut, da. Ja, skal vi se hvordan det gikk med deg, Morten? Ja, så det betyr Det er sølv. Det er pallplass. Det er sølv. Det er som jeg sier, 8,4%. Litt sånn fruktig rødvin. Ja. Perfekt. Men bra jobba. Ja.